Her har jeg hoppet frem til oppgave 18, og det er en god del flere kommandoer som er dukket opp, og vi har også fått opp andre tingfigurer på spillbrettet her. Det er jo kommet opp et ekorn fra istid, og så en nøtt som han er ute etter å spise. Så hvis jeg nå går inn fremover, så kommer jeg dit. Da kan jeg jo snu mot kabel venstre, og så gå inn fremover og sånn der. Men vi skal jo prøve å få det her, denne koden sånn at vi bruker færrest mulig brikker. Det er jo det som er målet her. Så vi må jo prøve å finne ut hvordan vi skal få det til ved å bruke de ekstra kommandoene som er her. Den første er gjentakelsen. Gjør til du treffer på nøtta. Hva kan man gjøre til man treffer på nøtta? Gjenta noe til man treffer på nøtta, hvis det er en sti foran. Den her, hvis det er en sti foran, den kan man bruke til å bestemme hva slags man skal gjøre. Så hvis jeg kjører den inn her, hvis det er en sti foran, rett foran han, så kan han jo gå fremover. Det er klart. Hvis stien rett foran han, så kan han gå fremover. Men hvis stien ikke er rett foran han, så ser det ut som han er nødt til å snu mot venstre. Så han er nødt til å snu mot venstre hvis ikke stien er rett foran han. Da vil han først gå dit, fordi da er det stien rett foran. Kommer han dit, det er ikke noe sti rett foran, og da må han snu mot venstre. Så går han oppover her, til han kommer dit, og så, ja, da er det ikke noe sti rett foran, så han må snu mot venstre, og så fortsatt kan han gå rett bortover dit, han kommer, frem til nøtta. Men, det her vil jo ikke holde, fordi at, man kan jo gå fremover og snu mot venstre. Men det skal han gjøre helt til han kommer seg frem til nøtta. Så hvis jeg nå putter inn den her først, gjenta til nøtta, så gjør det her, så vil det gå. Så vidt jeg kan forstå. Det er litt mer vanskelig programmering det her. Kanskje dere må hjelpe hverandre med å forklare ting, hvordan du får det til. Vi får se. Trykk kjør, så får vi se hva som skjer. Litt mindre lyd på den her karten. Ja, jeg gjorde det akkurat sånn som jeg skulle. Men jeg har jo gjort det her før, så jeg visste jo omtrent hvordan jeg skulle gjøre det. Du må jo regne med at du vil knote litt mer enn jeg. Hvis du ikke er så vant med programmering og sånt. Nå har jo jeg suttet og holdt på med det her kode.morg og funnet ut hva de er ute etter. Så. Når du får opp gratulere, så har du fått utført den oppgaven som du prøver deg på, så godt som det er mulig å gjøre det. Og det er det jeg vil at dere skal prøve å få til. Så det var det jeg ønsket å si om denne første kurset, som heter Klassisk labyrint.